follow me. Du må enda bare mot kanten, Erik. På bordet så jeg møter deg på. Der da. Så jeg får se og sette lys nå. Det blir litt vending, men det går bra. Jeg tror jeg har noe å ligge på her, vet du. Hva har vi tatt på her? Sånn. Ja, sånn. Du må ikke få den her. Du må bare nærmere. Skal jeg nærmere? Ja. Skal jeg lene her? Jeg har litt mer sånn nonchalant holdning. Hæ? Jeg har mer sånn nonchalant holdning. Ja, men det er jo sånn, eller? Ja, men altså, ja, sånn da. Og så egentlig skal jo ikke fotene være med. Det er litt gay da, vet du. Det er helt... Ok. Så at, det blir best enighet, altså at du står sånn. Skal jeg ha det over? Men hvis du bare går ny nærmere. Så må jeg lære litt øyne til hodet, altså. Ja, men jeg har litt mer sånn slapp i seg, mens jeg vet ikke. Ja, det ser ja. Bra ut. Sånn, ja. Bare skal vi se på denne rollen? Hånda ned. Skal vi se? Har du sprik mer? Sånn? Skal vi se på denne rollen? Hæ? Skal vi se på denne rollen? Da skal vi se på denne rollen. Det går. Bare rett opp en, Henning. Bare hørt. Nå skjøper vi et. Det er mye for langt. Vi får øre til hva den er. Ja, ok, nå har vi en. Nei, men ok, du skal. Ja, men jeg får til. Sånn. Skikkelig rart ut. Ja. Pause.